styrer hode og sapien, ikke har skjøttet sitt ansvar og sin makt på en stemmelig vis. Stephen Hawking sa i et av sine siste intervjuer at han var dypt bekymret for at vi var på vei til å bli noe vi ikke har lyst til å møte. I Pushwagner spiller verden, så møter vi mye av akkurat det Hawkins advarer mot. Det sies at stjerna skinner aller klarest sett fra grøftekanten. Slik sett var Pushwagner en del av en lang tradisjon som strekker seg fra de franske rennesteinspoetene på Voltaires tid via de amerikanske beatpoetene til dagens graffitikunstnere. Det antietablerte, det som ikke er polert eller vedtatt politisk korrekt, har ikke per definisjon et innhold. Men ofte så er det slik. Ofte så sies det viktige ting om å være et menneske i verden. Om samfunnet kunstneren er en del av, eller ikke vil være en del av. Noe som jeg finner interessant, og som for meg sier noe om Pushwagners sjelelige legering, er den udelte gleden han viste når suksessen endelig kom. Mange vil ha vært bittre over å møte stengte dører i så lang tid, og våre nav over å ikke bli sett eller forstått. Det sier noe om hans store, at han valgte akkurat det bort. Og det minner om spørsmålet som Hans Børli stiller i sitt dikt om Louis Armstrong. Hvor stor sorg skal til for å nære en ren glede? Utstillingen bærer tittelen «Hymn to freedom», «Hymne til friheten». Frihet til å skape det man vil, være den man vil. Mene det man vil. Frihet til å velge sin egen fjærdrakt. Den som gjør at man kan fly høyt og se langt. Jeg vil gjerne få gi, om ikke ordet, så tonen til Oscar Peterson og hans hymne ved samme navn. Slik at vi kan få med oss et lite tunt av substans i lomma når vi skal gå inn i Pushwagners forunderlige verden.